Hei så folkens, og velkommen tilbake til en helt ny episode med Mr. Lokta. Her er vi crewet mitt. Stop breathing me, motherfucker! Så, nå har vi noen 10.000 visninger på den forrige videoen, så vi tenkte å gjøre en til. Samme, vi har lapper her, det er en challenge vi skal gjøre. Så det blir gøy nå ut på nytt sted, så det blir gøy sånn. Nei, vi må starte litt, Ok, den som taper, den som går ut først, må altså starte. Svart eller hvitt? Den som starter skal gjøre det, ok? Stæker da, så fær. Stein, saks, papir. Nei! Nå er det Oscar, du vet det. Åh, bak døra! Nei. Ok, jeg må gjøre det en til, fordi at det var ingen som åpnet døra. Jeg så inn i vinduet, men han hadde ikke åpnet, så da prøvde jeg å teste huset her, og forhåpentligvis så går det fint til den gangen her. Ok, hun var ikke glad. Ok, din tur. Jeg trekker en lapp da, faen dette. Nei, det er to da. Nå er det en. Jeg må si to. Åh, det er ekstra. Photoshop av den som åpner. Åpner døra, og han sa bare, ja, det er det bare. Ja, det er litt mer til den som tar det sånn, og så tar det bilder og sånn. Du skal få slippe den, men legg den opp igjen da. Jævlig bra lapper. Ok, hysj, hysj. Tre skritt da. Kom igjen, ta tre skritt. Under trappa. Under trappa. Advarsel til dere som har lyst til å gjøre dette her. Helst ikke gjør det hjemme. Ikke gjør ting som kan skade eller plage andre mennesker veldig hardt. Det er greit når folk blir sure, men pass litt på når du gjør det. Så jeg anbefaler helst ikke å gjøre dette her. Vi fikk så god respons på den videoen at vi tenkte, ok, vet du hva, vi kjører på med en til. Nei, vi har egentlig ikke, vi har ikke veldig lyst til å gjøre det heller. Så vi går opp til deg og var siste gang. Men skal vi trekke en lapp som vi gjør sammen, eller skal vi trekke to lapper? To lapper. For da går det fortere. Men da har jeg to lapper her. Nei, det er bare en lant. Nei. Syng en sang, syng en russesang. Er du 13? Er du med? Ja. Nei, vent, det går jo ikke an. Da må du en synge og en gjemme seg, da. Det går ikke an. Nei, det går ikke. Nei. Ta en ny lapp, da. Ta en ny lapp. Vi tar en ny. Ja! Bak døra. Bak døra? Det var sånn som meg. Du skal kaste lappene. Nei, du fikk det. Det er ekstra. Ta ni. Det er veldig... Du må jo... Tre på rad. Det var en hjemme bak døra, så må... Og det som er da... Skal jeg hive den da? Nei, hiv de lappene dere har fått. Men det som er hvis du får... Hvis Sebbe blir tatt da, og bare gå herfra, så må han gjøre det to ganger til. Legendehuset. Dere må gjøre det på Legendehuset. Jeg går. Jeg tror du ringer. Hallo.
Klar. Joakim, gjør det to ganger til. Jeg har ikke mer strøm på noen av kameraene, så jeg bruker iPhone. Jeg har nesten ikke strøm, jeg har ikke mer plass på dette her. Og jeg tok for strøm på kamera, så jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal gjøre. Bare pass på at dette er bildet av det, så du vet det. Ja. Slutt å ringe på, da. Ja, gutt. Så der, tar bildet av dere. Ja, løp. Du har ikke gjemmet deg mer enn du har gjort. Ja, løp det, da. Bare for å løpe. Ja. Men prøv det en gang til. Ja. Jeg kan ta med han tredje her borte også. Ja. Ja, ja, du kan bare brøle. Ja. Hvor er dere kommet fra? Vi kommer fra Oslo. Dere gjør det, ja. Hvor er dere bor her da? Bor i Oslo. Hvor bor dere her? Oslo. Ja, på Gjælo. Åh, nei, vi er bare på hotell. Ha det. Ok, det var ganske bra, så nå skal vi prøve på en annet hus. På et... Oi, da kommer det bil. Du bare tuller. Nei. Mer ganger dere ringte, og jeg har skjønt. Men ikke en gang til. Nei, men han sa han. Ja. Ok. Jeg skjønte ham. Skjønte meg? Ja. Hei! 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 Ok, så det var veldig bra. Vi fikk det veldig bra til. Good job, boys. Very, very fun. Så nå ender sluttet denne videoen her. Så til snart for å stå på episoden, legg igjen en tommel opp, abonner på kanalen. Klarer vi 200 likes? Nei, jo, kanskje. Vi får se. Men yes, vi snakkes i neste episode. Peace out.